I denne videoen øver vi på temaet klima, miljø og bærekraft. Du vil høre spørsmål som kan dukke opp på norskprøven, og eksempler på gode svar. Hør godt etter, og prøv å gjenta svarene. Del 1. Si din mening. Hva gjør du for å ta vare på miljøet? Jeg prøver å ta vare på miljøet på flere måter. Hjemme sorterer jeg søppel, og prøver å kjøpe mindre klær og ting jeg egentlig ikke trenger. Jeg passer også på å ikke bruke for mye vann og strøm. For eksempel slår jeg av lys og tar korte dusjer. Når vi er ute i naturen, rydder vi alltid etter oss og plukker opp søppel vi finner. Jeg tror det er viktig at alle gjør litt, for små handlinger kan faktisk gjøre en stor forskjell. Hva synes du om at folk i dag reiser så mye, både innenlands og utenlands? Jeg forstår at det er viktig å ta vare på miljøet, men jeg synes politikerne i Norge noen ganger overdriver. Det er bra at de prøver å redusere forurensning, men når flyprisene blir alt for høye, rammer det vanlige folk, som bare skal besøke familie eller dra på ferie. Jeg mener at man bør finne en balanse, ta vare på miljøet, men samtidig gjøre det mulig for folk å reise, uten at det koster så mye. Sorterer du søppel hjemme? Ja, jeg sorterer søppel så godt jeg kan. Jeg synes det er en enkel måte å bidra på. Jeg kaster plast, papir, matavfall og glass, hver for seg. I begynnelsen var det litt forvirrende, men nå går det automatisk. Jeg synes det er viktig at alle gjør det, for hvis vi sorterer riktig, kan mye faktisk brukes på nytt. Hva synes du om elbiler og kollektivtransport? Jeg synes elbiler er et bra tiltak, men de løser ikke alle miljøproblemer. De tar fortsatt mye plass, og det brukes mye energi for å lage batteriene. Derfor mener jeg at kollektivtransport er enda viktigere. Hvis buss og tog blir billigere og mer praktiske, vil flere la bilen stå. Det er både bra for miljøet og for folks økonomi. Er det viktig å kjøpe mindre klær og ting for å leve mer bærekraftig? Ja, jeg synes det. Mange kjøper klær bare fordi det er på tilbud, ikke fordi de trenger det. Produksjon av klær forurenser mye, og mange kaster klær som nesten er nye. Jeg prøver å kjøpe mindre, og heller bruke det jeg har. Gjenbruk og bytteklær er også en fin måte å tenke bærekraftig på. Hva kan folk gjøre for å bruke mindre strøm og energi? Jeg tror mange kan spare mer strøm enn de gjør i dag. Man kan slå av lys når man går ut av rommet, og ikke la varmeovnen stå på hele dagen. Jeg prøver å bruke mindre varmt vann, og vaske klær på lavere temperatur. Små endringer som dette gjør faktisk en stor forskjell i løpet av et år. Del 2. Snakk sammen om et tema. Samtaletemaer. Synes dere det er viktig å sortere søppel for å ta vare på miljøet? Bør staten gjøre mer for å beskytte naturen? Hva er fordeler og ulemper med elbiler? Hvordan kan vi redusere matsvinn? Er det mulig å leve helt uten plast? Hva kan skoler og barnehager gjøre for å lære barn om miljøet? Synes dere at Norge gjør nok for klimaet sammenlignet med andre land? Del 3. Ta stilling til en påstand. Nå skal du øve på å ta stilling til en påstand. På norskprøven må du forklare hva du mener og hvorfor. Hør på påstanden, og prøv å si din egen mening høyt. Etterpå får du høre et eksempel på et svar. Folk i dag har for høyt forbruk.
Ja, jeg er helt enig. Folk i dag kjøper mye mer enn de egentlig trenger, klær, elektronikk og mat som ofte blir kastet. Det virker som mange tror at lykke handler om å kjøpe nye ting. Myndighetene kan hjelpe ved å støtte reparasjon og gjenbruk, og vi kan selv prøve å kjøpe mindre. Det handler ikke om å leve kjedelig, men om å leve smartere og mer bevisst. Folk må endre livsstil for å redde klimaet. Jeg tror det er helt nødvendig. Vi kan ikke fortsette å leve som før og tro at klimaendringene løser seg selv. Alle kan bidra litt, kjøpe mindre ting, bruke kollektivtransport, og reparere i stedet for å kaste. Det er ikke alltid enkelt, men hvis mange gjør små endringer, vil det ha stor effekt. Jeg tror fremtidens livsstil må være enklere og mer bærekraftig. Elbiler er ikke så miljøvennlige som mange tror. Jeg forstår hvorfor mange sier det. Selv om elbiler ikke slipper ut CO2 når de kjører, krever produksjon av batterier mye energi og naturressurser. Men jeg mener likevel at elbiler er et bedre alternativ enn bensin- og dieselbiler. Det viktigste er at strømmen de bruker, kommer fra fornybare kilder. Elbiler alene redder ikke klimaet, men de er et skritt i riktig retning. Norge gjør nok for klimaet allerede. Ja, jeg mener egentlig at Norge gjør mer enn nok for klimaet. Det har alltid vært forandringer i klimaet, og jeg tror ikke alt som skjer nå, er menneskeskapt. Mange snakker om at folk må fly mindre og kjøre mindre bil, men det er ikke så enkelt for alle. Ikke alle bor i byer med buss og tog rett utenfor døra. Jeg synes politikerne i Norge fokuserer for mye på enkeltpersoner, mens de store utslippene kommer fra land, som Kina og USA, og fra store skip og fabrikker i verden. Norge er et lite land som allerede gjør mye, så jeg mener, vi har tatt vår del av ansvaret. Nå er det din tur. Velg en eller to påstander og si din mening høyt. Forklar hvorfor du mener det, og gi et eksempel. Du kan også skrive svaret ditt i kommentarfeltet under videoen. Vil du øve med andre? Bli med i Facebook-gruppen eller WhatsApp-gruppen for norskprøven B1-B2. Lenker finner du under videoen.